Ja, i dag skal jeg snakke om det som folk vanligvis pleier å kalle for nervesammenbrudd, psykisk sammenbrudd, hvordan det kan arte seg, to av de mest typiske tingene som vi pleier å kalle for nervesammenbrudd, enten det at en får en ekstrem angst, eller at en får rare ideer, eller hører stemme, eller har andre hallusinasjoner, som vi sier. Så det er det jeg skal snakke om i dag. Det mystifiserer litt grann det som folk tenker rundt dette her. For det første, hva er det som kan utløse et nervesammenbrudd? Vanligvis så blir sånne sammenbrudd utløst av stress. Og det kan av og til være sånn at en ikke ved første øyekast ser at det der var en stressende situasjon for personen. For det stress kan være så forskjellig for forskjellige personer. For en person vil det være veldig stressende å få en dårlig karakter på en eksamen. For andre så må det kanskje være veldig alvorlige ting som dødsfall i familien eller den typen ting. Så da kan alle, med nok stress, så vil vi alle kunne få nervesammenbrudd, for å si det sånn. Og det er noe som forskerne er ganske enige om, at er det nok stress, så reagerer de aller fleste, eller egentlig alle, med nervesammenbrudd. Det kan være stress på den måten at folk har alt for mange baller i lufta, det sliter seg ut, det driver med så mange ting at det blir helt, rett og slett, overbelastet. For andre kan det være en svært uvant situasjon, plutselig har han flyttet til en ny plass, skal begynne på en ny skole, en har flyttet til et annet land, for eksempel. Kultursjokk. Det kan være svært negative opplevelser, som å bli voldtatt, som at foreldre skiller seg, den typen ting. Men folk reagerer forskjellig. Det er noen, de aller fleste, for eksempel, kan komme seg over en episode med voldtekt, uten noe særlig mer. Jeg rekner med at kanskje bare 1 av 5 reagerer med et slags nervesammenbrudd på den typen hendelser. Til og med det en kaller for alvorlige traumer, for eksempel at en har vært ut for en ulykke der andre folk har dødd rundt en. 1 av 5 får på en måte sammenbrudd som bør behandles, mens 4 av 5 da bare de snakker med folk rundt seg, gjør det som er naturlig i en sånn krisesituasjon. Rett og slett prate om det igjen og igjen. Det kommer seg veldig bra. Alle store omveltninger i livet kan føre til den typen sammenbrudd. For eksempel barn som skal flytte ut og plutselig klare seg for seg selv. Ektefeller dør. Den typen ting. Barn dør. Den typen ting kan føre til et sammenbrudd. Og på mange måter så kan jeg tenke på at et sånt psykisk sammenbrudd, nervesammenbrudd, er på mange måter likt de kroppslige reaksjonene en kan få på ekstreme opplevelser. Det er på en måte en slags hjernefeber, på en måte at hjernen reagerer på en viss måte for å beskytte seg. Det kan ha to hensikter. Det er at kroppen reagerer med et såkalt sammenbrudd. Det er ikke sikkert det er lurt å kalle det for sammenbrudd en gang, på samme måte som vi ikke ville kalt en feber for et sammenbrudd. Det kan ha to hensikter. For det første kan det få oss til å slutte med stressoren, altså slutte med det som stresser oss. Hvis det er en person som har alt for mange baller i lufta, som skal ta studium, samtidig som det er en vanskelig situasjon i familien, samtidig som en offrer seg for alle andre i familien, og så videre. Ok, får en et sammenbrudd, så blir en automatisk trekt ut av den situasjonen, og kroppen har en mulighet til å ta seg opp igjen. Hjernen har en mulighet til å ta seg opp igjen. Den andre er det at det sannsynligvis dreier seg om en slags kroppslig reparasjonsprosess, på samme måten som kroppen reagerer ganske ekstremt på visse virus og bakterier med hosting og feber og den typen ting. Så en kan på mange måter tenke på et nervesammenbrudd som de reaksjonene en får når en får en infeksjon i kroppen. At
det kan se ganske ekstremt ut, men det går over, det er en reparasjonsprosess. Hva slags symptom kan en ha på, hva slags symptom er det som er inkludert i et nervesammenbrudd? Noen av symptomer er ekstrem angst eller ekstrem bekymring for alt mulig. Og det kan være kroppslige følelser som er inkludert i dette her, som virker veldig sterke, som gjør at folk blir redde for at nå klikker hele kroppen. Det kan være, det mest vanlige er at hjertet slår veldig hardt. En føler det også ofte i lungene, de utvider seg egentlig internt for at en skal kunne klare å puste bedre, men det føles som om det er et press utenfra, fordi brystkassen presser inn igjen på lungene som prøver å utvide seg. Mange føler det i magen, fordi det går blod vekk fra magen for å komme ut i musklene, klar til å kjempe for å se det sånn, eller rømme. Og alt dette her er såkalt adrenalinprosesser. Det er adrenalin som blir utløst når man blir veldig stresset. Adrenalin er det hormonet som vi trenger for å komme oss vekk fra vanskelige situasjoner. Det er også veldig nyttig i en del medisinske sammenhenger, for eksempel med at det kan redde oss fra allergiske anfall. Det som er litt spesielt er det at hjernen reagerer også på adrenalin, og i mange tilfeller så er det veldig nyttig. Den vil reagere med å gi en ekstrem lyst til å komme seg vekk fra situasjonen. Og det kan vi jo tenke oss at hvis du får adrenalin i en situasjon der du står overfor en bjørn som plutselig har oppdaget deg, så må hjernen rett og slett kikke inn med å si det at vi må komme oss vekk herifra, det må være et sterkt instinkt. Så det er det samme når adrenalin blir trigget i en psykisk situasjon, så en har denne følelsen av at jeg må komme meg vekk. Dette her må vekk. Jeg må vekk fra den situasjonen her. Den andre følelsen er en slags uvirkelighetsfølelse, at en føler at en ikke er seg selv lenger, at en, det er noe som er rart, en blir på en måte overfokusert på enkelte ting i omgivelsene, og det er også en naturlig adrenalinreaksjon. For eksempel når du står der foran den bjørnen, så må du være overfokusert på hvordan du kom deg hit, og om du kan finne den veien tilbake igjen, om du klarer å springe vekk fra den bjørnen, og hvor er det nærmeste treet du skal komme deg opp i. Så en overfokusering er en helt naturlig reaksjon i en krisesituasjon. Mange som også da opplever de symptomer som adrenalin gir så sterkt at de vil føle som de dør. Det er fordi du står helt i ro ofte, og hjertet slår som en hammer i brystet, og en føler at en ikke får puste, føler at brystet presser innover, og så videre. Det er ikke så rart om folk da tenker at, ok, nå dør jeg av dette her. Men som sagt, dette her er naturlige, innebygde, instinktive reaksjoner, som i de aller fleste situasjoner kan redde livet vårt. Og for å si det sånn, de som har evnen til å bli redde, og har evnen til å være bekymret, som er på en måte langtidsvarianten av å være veldig redd, er de som overlever. Og dette her er innebygd instinkt. Vi har et innebygd instinkt om å tenke negativt, om å tenke at det verste kan skje. Tenk steinaldersituasjonen der det harde kår, sånn som det er her oppe i nord. De som ikke bekymrer seg for hvor de skal sove om vinteren, om de har ved nok, om de har mat nok, er jo de som dør den vinteren. De som ikke bekymrer seg for ungene sine og bare lar dem gå i alle mulige deler av skogen, vil jo være de som mister barna sine til bjørn og ulv og så videre i steinalderen. Man kan tenke seg det at her oppe i nord, så er det de som har hatt mest evne til å bekymre seg, som har overlevd. En ser mye mindre angst jo lenger sør en kommer, jo lettere kår en har. Angst er veldig typisk for Norge og nordiske land, for å si det sånn. Ok, hva er det slags behandling som virker på dette her da? Jo, kognitiv terapi virker veldig godt. Det vil si at en går inn på de tankene som en har, og om en er urealistisk i sine bekymringer. Andre teknikker innenfor kognitiv terapi er å nærme seg det som en begynte å bli redd for veldig, veldig gradvis.
en begynte å bli veldig redd for sosiale situasjoner, så skal en nærme seg de situasjonene veldig gradvis. Snakke med én person, snakke med to personer, før en da prøver seg på å snakke foran en gruppe, for eksempel. Hvis en er redd for å gå på kjøpesenter, så skal en ikke presse seg inn på Oslo City lørdag formiddag. En skal gjøre dette her veldig forsiktig, gjerne begynne med en liten lokal butikk fredags ettermiddag, når det nesten ikke er folk der, og så videre. Og så trapper en opp veldig gradvis. Så kan en også lære seg mange forskjellige teknikker til å kontrollere disse overdrevne bekymringstankene. Og så har en annen type reaksjoner på ekstremt stress, det som en kaller for nervesammenbrudd. Det ene er veldig rare sanseopplevelser. Og da tenker de aller fleste på at en begynner å høre stemme. Okay, dette her kan virke veldig mystisk og veldig farlig for de som ikke har erfaring med det. Men hvis en går til forskninga, så ser vi at det er noe som alle folk kan ha. Og noe som alle folk egentlig har akkurat i innsovnings- og oppvåkningsfasene, eller for eksempel hvis en er veldig døsig og veldig sløv fordi en er trøtt midt på dagen, så kan en også få en slags opplevelse av at en hører stemme faktisk, og det kan være veldig, veldig virkelig. Oppleves som veldig virkelig, men det er på en måte drømmeprosessene som slår igjennom før en helt har sovnet. Men i alle fall, opp til 30% hører skikkelig tydelig stemme en eller annen gang i livet. 97% av de som hører stemme har da ikke problemer med det i det hele tatt. Rekner med at det er bare 1% som har problemer med det, og kanskje de ikke ville hatt så store problemer med det heller hvis vi ikke hadde hatt så sterke oppfatninger om at det å høre stemme er så grusomt, vanvittig, galt, for å si det sånn. Så det lever mange folk her i verden. Det regner med at i alle fall 40-50 000 i Norge kan leve med å høre stemmer daglig uten å ha noe særlig problem med det. Så det er en naturlig del av livet for mange. Og det er en naturlig del av livet for oss alle på ett nivå, for vi snakker alle sammen med oss selv internt hele tiden, det vi kaller for tanker. Og de som har telt har oppdaget det at vi har omtrent 60 000 tanker per dag. Så det er mye som foregår der inne, og mange av de 60 000 tankene kan være ganske rare av og til. Det som gjør at folk da opplever at stemmer er så veldig farlig, det er det når det blir veldig tydelig. Når de indre tankene våre blir så tydelige at vi hører dem, rett og slett. Og hvis en tar seg sammen og prøver å leve seg inn i, og prøver å høre en stemme til for eksempel en som en kjenner, så kan en klare det. Så kan vanlige folk klare det i våken tilstand, for eksempel ved hypnose. En har en talent for å virkelig leve seg inn i ting, så klarer en å høre stemme på kommando, rett og slett. Så, og alle hører som sagt disse stemmene i innsovning eller oppvåkning. Og hvis en ikke vet om det, så kan en bli ganske redd og tenke, åh, dette her er symbolet på at jeg er gal. Men ok, 30% hører dette her en eller annen gang i livet, og 97% får aldri noe som helst slags problem med det. Det at tankene kan bli ekstra nyttige, kan en også tenke på som en nyttig ting som kanskje kroppen har bygd inn. For eksempel hvis den går der og sanker bær i steinalderen, og tenker, ja, kanskje det er en bjørn i nærheten, og så begynner en å i bakgrunnen legge merke til at det er noe som høres ut som en bjørn i nærheten. Ja, kanskje det er en bjørn i nærheten. Da ville det jo vært veldig nyttig om den delen av hjernen som skanner og holder orden på om det er noen bjørn i nærheten, kunne fått kicka inn tankene sånn at det hørtes veldig ekte ut, sånn at du virkelig hørte det tanken sa, for å si det sånn. Og at det kan være mekanismen som gjør at i veldig stressende situasjoner så hører vi faktisk hva vi tenker. En kan også tenke på det som det at drømmekranen ikke er skrudd helt igjen. Og forskning viser det at vi trenger faktisk å drømme for å få bearbeide det som har skjedd med oss. Og hvis en da tenker seg det at drømmeprosesser er noe som bearbeider, ok, da er ikke det så unormalt å tenke at kanskje disse drømmeprosessene kan være så viktige at det kommer over i våken tilstand. Og en ser det at hvis folk har vært for lenge uten søvn,
så skjer dette helt naturlig med oss alle. Da kan vi begynne å både se ting og høre ting uten at det er noe galt med oss. Det er bare drømmekranen som på en måte blir åpnet litt grann, mens vi er i våken tilstand. Og dette gir seg med sammen for å sove. Så det er veldig dumt om man skulle fått hørt stemmer eller sett ting når man har vært veldig lenge uten søvn, at man da skal begynne å bli redd for at man har store stygge, som vi kaller i psykiatrien, schizofreni, som det for så vidt er veldig uenighet om vi faktisk skal fortsette med det ordet, fordi det ser ikke ut som det er en enkelt opplevelse, men at det er mange forskjellige opplevelser som har blitt kastet sammen i en sekk. Ok, den andre tingen som ofte skjer, som kan gjøre folk veldig bekymret i nervøse sammenbrudd, for å si det sånn, det er rare tanker. At folk begynner å få det vi kaller for paranoide tanker, at de får forfølgelsesvanvidd, eller den andre mest klassiske, en eller annen form for stormannsgalskap, det vi kaller for grandiose tanker. Ok. Det blir også kalt for vrangforestillinger, på engelsk delusions. Hva skal vi gjøre med det? Eller hva skal vi tenke om det? Ja, for det første så er det veldig viktig å tenke på vrangforestillinger for hvem. Fordi i veldig mange tilfeller så har folk som har tenkt nye tanker, og tenkt litt annerledes, de har blitt stemplet som å ha vrangforestillinger. For eksempel de som trodde at jorda var rund, ble jo stemplet som å ha fullstendig vrangforestillinger. De som tenkte at jorda ikke var sentrum i universet, ble også stemplet som å ha skikkelig vrangforestillinger. Så i medisins verden så trodde en jo i en periode at lobotomi, altså det å kutte vekk fremste delen av hjernen fra resten av hjernen, at det var veldig nyttig, at det kunne en bli veldig frisk av psykologisk. Det ble trodd på på 40- og 50-tallet, og ble sett på som så fantastisk at han som fant opp teknikken fikk Nobelprisen. Nå har vi gått vekk fra det. Nå blir det som sier at vi bør lobotomere, det blir sett på som raringer. Mange som har religiøse tanker kan bli sett på som at det har vrangforestillinger. Hvis den er veldig uvant med en religion, så kan den få en følelse av at det der med å be, og så skal det skje ting, at det kan være en vrangforestilling. Mens andre folk sier det at nei, det er helt logisk at det fungerer, og en kan faktisk finne forskning som tyder på at sånne ting kan fungere. Så det kommer alt an på øyet som ser, hjernen som tenker, for å si det sånn. I enkelte kulturer er enkelte ting helt normale, som vil bli sett på som veldig unormale i andre kulturer. Så det å ha rare tanker, skal vi være veldig forsiktige med å dømme hvor rart det er, for å si det sånn. Så kan en også tenke seg det at disse rare tankene kan ha en funksjon. Altså, paranoide tanker, det å kunne ha paranoide tanker og føle, være veldig mistenksom i veldig mange situasjoner, kan være veldig nyttig. En kan tenke seg det at de som er veldig på vakt mot at en nabostammen kan være fientlig og planlegge et angrep, det driver å ha spioner ute for å sjekke hvor matlagret er og den typen ting, vil jo være de som kan være veldig nyttige for stammen sin i en steinalderkontekst. Så det å kunne ha mistenksomme tanker, paranoide tanker, kan faktisk i mange situasjoner være beskyttende. Det er de som er mest bekymret for hensiktene til andre, som vil være mest beskyttet mot negative hendelser fra andre folk. Så det kan være en slags instinktreaksjon som kommer i situasjoner som blir opplevd som farlige av personen. Så, og disse tankene går over da når situasjonen blir opplevd som trygg. Og i mange av tilfellene våre så er det at situasjonen blir opplevd som sosialt trygg. Da går disse paranoide tankene over veldig mye av seg selv. De kan behandles med kognitiv terapi, altså at en analyserer
hvordan en tenker om ting. De kan også dempes med medikament. Og der spørs det hvordan en kan tenke om disse medikamentene. De fleste av de medikamentene som kan dempe paranoide tanker, har blitt testet i 8 uker. Så at en vet for så vidt at disse kan fungere ganske godt i 8 uker. Nå viser det seg også at bare en får en sukkerpille, så fungerer det også ganske godt, men ikke fullt så godt som det ekte dempende medikamentet. En kan tenke seg det at disse medikamentene kan være veldig nyttige hvis det blir brukt omtrent på samme måte som smertestillende medisiner eller som anestesi. Vi kan jo tenke oss det at kanskje det er nødvendig å gjøre en operasjon, operere ut en kreftsvulst eller noe sånt, og det er helt utenkelig for oss at vi skal prøve det uten å gi medikamentell døving, for å si det sånn. En kan tenke seg det at en kan døve disse her paranoide forestillingene nok til at en kan snakke med folk, til at en får snakke skikkelig om ting, og så kan en prøve å gå av igjen og se om problemet da har løst seg, fordi en faktisk har fått snakke om det. En var ikke så krakilsk og så mistenksom at en ikke kunne snakke med noen, på samme måte som en ga den anestesien for å få fjerne kreftsvulsten. Men da er det jo selvsagt naturlig at vi tar vekk anestesien etterpå og ser om dette her har gått bra. Det er jo ingen som tenker det at en skal være permanent anestesert resten av livet sitt. De fleste tenker heller ikke det at nå har jeg veldig vondt i hodet, så nå skal jeg ta permanent Paracet resten av livet for sikkerhets skyld. De fleste vil jo prøve å ta det i en viss periode, og så prøve uten, og hvis det ikke går uten, så prøver en litt til, og så prøver en ganske kjapt uten igjen. Og det viser seg det at et forskningsprosjekt som de har hatt i Lappland, Nord-Finland, Open Dialogue, som det heter, der har de brukt veldig lite såkalte antipsykotika over veldig kort tid, og det har ekstremt gode resultat. Forskning fra resten av verden viser at i land der de har lite råd til den typen medisiner, der det blir brukt veldig lite i veldig kort tid, og ofte ikke brukt, så har de bedre resultat på den typen problem enn vi har her i Vesten, der mange leger vil hevde det at de må bruke dette her kronisk, de må bruke det resten av livet. Så det kan være veldig nyttig å tenke på det som nyttige medisiner, men på samme måte som en Paracet. Til og med Paracet vil ikke vi ta til en hel uke, fordi det påvirker levra. Ok, kanskje vi kan tenke på antipsykotika på samme måte. Det kan være nyttig som en slags anestesi, som en slags smertestilling, sånn at den kan komme seg i gang igjen, og så prøver den veldig fort å kutte det ut. Som sagt, det er det jeg har prøvd i Finland, og det virker veldig bra. En annen type tanker som kan virke veldig rare og som folk kan bli veldig redde for, er såkalte grandiose tanker. At jeg er veldig spesiell på en eller annen måte. Jeg er reinkarnert Napoleon, jeg er Guds utsending, og så videre. Og en kan ofte tenke på det som en litt ekstrem variant av at en vil beskytte selvbildet sitt. For selvbildet er veldig viktig for oss, og hvis en føler at en har absolutt ingen, en betyr absolutt ingenting her i verden, det betyr ikke noe for noen, så kan en kompensere ved å for eksempel tenke deg at FBI er ute etter meg, som er for så vidt en paranoid tanke, men også litt grandios, for det er så viktig at FBI er ute etter meg. Eller en kan si det at jeg er Guds spesielle utsending, og jeg har fått en åpenbaring og så videre som jeg må dele med alle andre, at det kan fungere som en slags kompensasjon på en litt ekstrem måte, for at en føler at en ikke er verdt noe i det hele tatt. Og skal vi da på død og liv ta deg bort veldig raskt? Kanskje ikke, hvis det fungerer som en slags beskyttelse. Men at vi kan gi den personen en mening i livet, sånn at de kan ta dette her vekk, uten at det blir noe problem. Og rett og slett forskningen viser det veldig sterkt, at hvis en person som har sånt problem, får en veldig god og nær relasjon til en annen person, enten gjennom terapi, eller gjennom for eksempel en god støttekontaktordning, så forsvinner mange av disse problemer av seg selv, uten medikament. Det er veldig fascinerende. Og mange vil nok kjenne igjen den på en måte selvviktigheten som man kan se hos for eksempel en del eldre folk som alltid forteller om sine suksesshistorier om igjen til han har hørt det hundrevis av ganger. Det kan være noe av det samme fenomenet, men i en mye mildere form. Kognitiv terapi, der en går inn på tankene
analysere tanker, hvor realistisk det er og så videre, kan være veldig effektiv. Og som sagt, den gode relasjonen, god støttekontaktordning, få vedkommende involvert i et eller annet konstruktivt, lage et godt nettverk rundt personen, kan fungere veldig godt. Og medikamentell behandling kan ikke vise til bedre resultat enn gode sosiale relasjoner. Faktisk kan det tyde på det at en av grunnene til at det går mye bedre med folk i u-land, altså der blir en 2/3 helt bra av dette her ganske kjapt, mens vi så vidt kan håpe på 1/3 i Vesten, men altså det er faktisk håp her i Vesten også, da. 1/3 som får medikamentell behandling blir også bra, men at kanskje uten medikamentell behandling hadde vi hatt like gode resultat som u-land. Hvis vi hadde hatt de samme gode nære sosiale relasjonene, som ofte er litt mer naturlig i stor familie. Så, hvordan kan vi tenke rundt medikament for både angst og det vi kaller for psykotiske opplevelser, stemmer eller vrangforestillinger? Jo, en kan tenke på det som, på samme måten som veldig nyttige ting som vi har i medisinsk verden, som gips, støttebandasjer, den typen ting, som en slags krykke som kan hjelpe oss til å komme oss rundt, selv om vi ikke kan stige på foten. Vi kan tenke på det som smertestillende, som gjør at vi kan faktisk være tilsnakkende. Og at en kan bruke det da i kort tid. Så at korttidsbruk kan være svært nyttig, men ikke alltid nødvendig. At smerte kan også være nyttig. Smerte kan fortelle oss hvor skoen trykker, for å si det sånn. Og derfor skal vi ikke alltid ta vekk smerte med en gang. Hvis en har brukt medikament, så bør en prøve å stoppe ganske kjapt for å se om dette her har gått over. Hvis en skal stoppe, så skal en stoppe veldig gradvis, og en bør bruke omtrent 1 måned per år som en har stått på medisinen, for å trappe ned. Og mange leger har lyst til å trappe ned litt kjappere enn det, så der kan en holde igjen og si at jeg vil trappe ned litt saktere. Og som sagt, i Finland så har det 80% suksess sammenlignet med 30% suksess når en bruker medisiner kronisk. Bruker medisiner lite, så har en 80%. Det å forandre livssituasjonen, å få ned stresset, å få opp den psykiske kontakten med folk rundt seg, er også sannsynligvis det absolutt mest effektive som en kan gjøre. Så med andre ord, det er veldig mye håp for folk som har fått et nervøst sammenbrudd, selv om det inkluderer stemme og rare ideer.